Inge Lill Lanes. Så får du nok den informasjonen med vettskapten. Ja. Men hvis det er sånn at kona til han eller ikke har fått nok informasjon, så tenker jeg så at vi kan ta kontakt med henne, og så kan hun få den informasjonen hun trenger, da. For det feiler vi jo. Ja, jeg vet ikke hva som har skjedd. Jeg vet ikke hva som har skjedd feil. Det er litt trist da, vet du, så lenge kona sitter hjemme og er bekymret. Ja, det skjønner jeg. Det er veldig godt. At den er litt plagsom mot makter og myndigheter, det kan jo makter og myndigheter stå til ansvar for selv, uten at kjerringa skal bli berørt. For, for Elmer er jo ikke noe vanskelig å snakke med, vet du. Nei da. Det er jo uproblematisk sagt, men det jeg kan gjøre da, Ola, ja, tusen takk. Det setter jeg kjempepris på. Ja, men da skal jeg gjøre det med en gang. Ja, og så ønsker jeg en god ferie. Nyt den mens den er der, vet du. Takk skal du ha for det. God sommer til deg, Johan. Ok, ha det. Ja, ha det godt. Ha det. Det er fullt mulig å komme gjennom de forskjellige organisasjonene. Alle trenger jo ikke på en måte å være med på det som foregår. Og hun sier jo det at Elmer er jo ikke noe vanskelig å kommunisere med. Så hvorfor ikke kommunisere med Elmer? Hvorfor på en måte skal ikke Elmer få tilbake førekortet hvis det er det som er årsaken til de har holdt på å trakassert den nå i 4-5 år? Fordi at når forvaltningen mister hodet og skal dekke over ene lovbruddet etter det andre, så går det utover det individet, den familien som i utgangspunktet skal føle trygghet i korporasjonen AS Norge. Prøver med å skremme folk til å ikke være en del av den døde kulten AS Norge. Skremmende. Skjønner dere hvorfor Ola Nordmann ikke vil være en del av den døde kulten AS Norge? De er ikke der for folket. De klarer ikke å tenke skikkelig mange som sitter i de posisjonene. De bare følger ordre, og de er mange. Sånn at de ikke skal klare å tenke gjennom hva de er med på. Er ikke det bra sprøtt? Er ikke det på tide at vi folket tar tak i det her og så sier at «Hei, nok er nok. Slutt opp med driten mot mine medmennesker». De fortjener et bedre liv enn det her. I stedet for bare å sitte med tommeltotten i ræva og bytte om med en andre enn etterpå. Fordi at det er våres plikt til å ivareta hverandre. Og hvis ikke vi har lagånden oss mennesker mellom, så har vi tapt. Så følg med. Så håper jeg at kona til Elmer, som fortsatt er like glad i henne, for det vært sammen i 30 år, og skulle det her komme og ødelegge et forhold som i utgangspunktet skal vare livet ut, hva er det staten gjør? Hvilke metodebruk har de satt i gang? Følg med. Skip ahoy.